Quem que tá? O treinador para nós, como é, boys? One eternity later. Mamisquito, vamos imitar, se não é pra uma 3000 vado, como te era o greco, te rindrega como uma guita, bota! Og så pinset, gul vest. Er det rasistisk greier her? Ok, jeg er bare fordi jeg er gul her, for det er for den vesten her. Men f*** gjorde du der? Gutta, nå er det nok, ass! Nå skal vi ha doggies! Da kjører vi, gutta! Kom igjen! Full tempo, 100%! Ja, Fredrik, få frem t-shirt da! Du har ikke noe å vise frem! Kom igjen, gutta, det er jo ikke så vanskelig. Det handler om å treffe rett på ballen, ok? Følg med nå. Gutta, jeg skal kalle den spade for spade. Dere har ikke blitt lært det grunnleggende. Derfor skal jeg nå vise hvordan vi tar en overlapp. Kjempebra, gutter! Ja! Bra jobba!